Fra medlem nummer sånn og sånn har vi mottatt følgende interessante orientering om forbundets tidligste periode. Forbundets historikk. Jeg ser av referatet fra generalforsamlingen, julenummeret side 6, at de er i tvil om tidspunktet for starten av foreningen. Da det er av stor betydning for tidfestelsen av vår tilstundende 10-årsjubileum og for forbundets historikk i det hele, er det viktig at dette uklare punkt blir oppklart. Så vidt jeg kan se, skulle de følgende opplysningene gi et tilfredsstillende svar på dette spørsmålet. Det norske foreningsarbeidet har sin bakgrunn i opprettelsen av den første danske homofile sammenslutning, som med starten ble kalt Kretsen av 1948. Som navnet sier, ble den etablert i 1948. Den første i første 1949 startet foreningen utgivelsen av tidsskriftet Vennen. Kort tid etter ble foreningens navn endret til Forbundet av 1948. De første spirer til norsk aktivitet begynte i slutten av 1949, da det danske forbundet inngikk avtale med to norske tillitsmenn, en i Oslo og en i Trondheim. Like over nyåret 1950 fremstod de i navnet som to norske avdelinger, men i realiteten dreide seg ikke om annet enn verving av medlemmer og abonnenter til det danske forbundet. Den 20. mai 1950 ble forbundets norske medlemmer innkalt til et møte i Oslo, hvor en representant fra det danske forbundet var til stede. Her ble besluttet at generell foreningsvirksomhet også skulle tas opp i Norge, men den skulle fungere som underavdeling av det danske forbundet. En av grunnene til at man ikke ville etablere seg som helt selvstendig forening, var uvissheten om hvorvidt dette ville bli godkjent av myndighetene som legal foreningsvirksomhet. Den tidligere tillitsmannen i Oslo trakk seg tilbake. Det ble valgt et styre med undertegnede som formann. Statuttene og navnet skulle være likt de danske vedtektene. Navnet ble senere fastsatt slik: Forbundet av 1948, norsk seksjon av Forbundet av 1948. Det danske forbundet fikk da status som skandinavisk organisasjon. De norske medlemmer som ikke ønsket å fortsatt stå som medlemmer av det danske forbundet, gikk automatisk over som medlemmer av denne nye norske foreningen. Møtet den 20. mai 1950 var en ganske beskjeden tilstelling, men var i realiteten det konstituerende møtet for den norske homofile sammenslutning. Jeg tror derfor det ville være helt korrekt å regne denne data som den norske forbundets stiftelsesdag. I tiden fremover ble det etter hvert tatt opp forskjellige former for foreningsvirksomhet. Arrangement av møter, trykning og utsendelse til pressen av propagandabrosjyrer etc. Ønsket om å gjøre forbundet til et selvstendig norsk foretagende ble stadig sterkere. Det ble først iherdige underhandlinger med danskene om dette. Omsider høsten 1952 ble det danske forbundet omdannet til et dansk landsforbund. På forbundets generalforsamling den 29.11.1952 forelå forslag til statutter for et selvstendig norsk forbund. På samme møte trakk vårt styre seg tilbake, og nytt styre ble valgt med DM som formann. På møtet den 1. februar 1953 ble navnet forandret til det norske forbundet av 1948, og de nye statuttene ble endelig vedtatt. Så det er deg da? Det er meg, ja. Det er deg, ja. Det var i 1952. Nei, for da kunne vi kanskje snakke litt først om forbundets historie på den tiden, da du kom inn. Ja, så har jeg altså, i forbindelse med 10 år, så har jeg snart jobbet det, så har jeg... Men ble det sånn at den 20. mai blir regnet som den datoen da? Som stiftelsesdagen? Ja. Og så kan man, ja, det er rett og slett som stiftelsesdagen. Ja. Da vi ser 1980... Neste år da, så kan det bli et større... Ja, da blir det 35 år. 35 år, ja. 30 år, ja. Mm. Jo, for de 25 år så ble det da i... Ja, for 10 år siden, ja. Mm. Hvor mange medlemmer var det da du ble formet da? Da er det ca. 50. 50, ja, akkurat. De fleste var fra Oslo, men det var en del utenbys. Ja. Men var det da også en avdeling i Trondheim da? Nei, altså det var en viss kløtt i dette, men ikke noe sånn avdeling. Så da var, men jeg tror at man kan si at det var bare i Oslo. Ja. Men var det noen da som var av dere 50 som var åpne homofile, sånn som vi sier i dag? Nei. Nei. Så det var ingen som kunne stå frem til noen, til myndigheter eller presse, som turte det den gangen? Nei. Nei. Men altså, det er det andre, altså, intervju... Jeg
jeg ble intervjuet i Dagbladet, husker jeg, i forbindelse med denne lovforslaget kom frem. Men altså, det var ikke under mitt navn. Nei. Så jeg stod ikke åpen frem. Så det var et anonymt intervju, ja. Ja. Men på den andre siden, altså, da jeg ble formet, så underrettet jeg politiet om at jeg var blitt formet. Jaha. Så jeg, ja. Hvorfor gjorde du det? Eller hvorfor måtte du det? Nei, jeg fant ut at det var det greieste. Ja. Men hva slags saker, eller liksom, hva var det dere drev med da du ble formann? Ja, altså, det er jo et stort skille, altså. Jeg tar dette opp på livet. Ja. Altså, der ble det simpelthen en vanlig forening, en liten forening. Mm. Og så vidt jeg vet, så under Rolfs periode hadde de sendt en henvendelse til myndighetene for å få opphjelvet paragraf 213. Mm. Allerede da, ja. Det var, ja, det var altså før jeg kom. Det var før du kom, ja. Ja, nå det var eksakt når det var det du fikk. Nei. Men det må altså ha vært i den perioden. Ja. Så da var det den viktigste saken som dere drev med? Ja. Så hadde de, det nevner jo Rolf også, at de hadde lagt en brosjyr som de hadde sendt til ut som propagandamateriale, men hvem de sendte til, det er ikke klar over. Var det andre ting enn det dere drev med da? Det som var selskapelig. Hvor holdt dere til da? Da leget i lokalet, altså, jeg husker ikke, altså, det første gangen jeg ble kjent med, kom liksom inn, det var vel i 51. Mhm. Og da husker jeg at det var en eller to møter der oppe i Kristusgatte 5 som er lokale, de hadde fremdeles. Hvem var det leide av da? Ikke det, det er noen Kristusgatte 5, ikke det, jeg vet ikke hvem som eier det. Det er flere lokaler som leies ut. Selskapslokaler liksom? Nei, det er sånn, tror jeg, mest kristelige. Ja, så det var ikke noe problem for dere å få leie til møter der? Nei, ikke der, men det var jo veldig koselig. Det var jo sånn benker som man sa, det var ikke noe. Så det, altså der hadde vi et problem efter jeg kom inn, for vi skulle gjøre liksom såkalt selskapelig samarbeid, og da måtte vi være. Og der, for først den gangen var det vel langt færre lokaler til utleie. Denne spillet, medlemmene, de ville altså være anonyme, altså man skulle stille seg selv. Det var fryktelig vanskelig på forhånd, for de fleste lokale som bygde det, det var med servering. Og med dem ville ikke ha det. Så de har mer eller mindre holdt oss til idrettslokaler. Det var en gang, de begynner oppe på Torsen, det var et lite lokale. Og eftersom det var bare sånn 20 mennesker på de møtene, så måtte det ikke være for stort for at det ikke skulle være for vekkene for tomt. Mm-hmm. Og så senere kom jeg altså ut på Ormsen. Ja, det er på Snorre, ja. På, nei, på Ormsen. Neida. Ormsen Roklubb. Det er, ja. Bekkelaget. Ja, nettopp. Ikke nettopp, Bekkelaget. Nei, men er det, når de sier ja, vi møttes ut på Snorre, var det et annet sted? Ja, det er et annet sted, ja. Ah. Så dette var nettopp, ja. Ja. Mm. Og så kan jeg ikke huske hvorfor vi flyttet fra Ormsen, men så kom vi ut på Snarøen. Og det var så et idrettslokal, men jeg kan ikke huske hvem hvilket idretts. Men var det noen ganger problemer å få lov å leie når de hørte hvem som skulle leie? Nei, det sa de ikke. Dere sa ikke hvem som skulle leie meg? Nei, for da kunne man risikere at de ikke ville ha oss. Ja. Og jeg mener, eftersom utvalget var så begrenset, så nevnte vi ikke det. Men altså, der ute på Snarøen, tror jeg, det var i slutten av min tid. Der tror jeg vi oppfattet hva det var for noe. Mm. Uten at det generte. Så dere merket ikke noe på noen av disse stedene at hvis de skjønte hva det var, så ville de helst ta bekvitt der igjen?
Nej, men vi förutsatte att det inte ville vara populärt om vi kom via homofilförening som önskar. Och då när du säger det var kanske en 20-25 på dessa arrangemangene. Ja, det var till att börja med alltså. Ja. Ute på, när jag kom ut på Omsen så blev det fler. Ja. Var det i dag begynnelsen, helt i begynnelsen var det då också några kvinnor med? Ja. Det är första styret med mig. Det har satt en kvinna, vi var tre stycken styrdal egentligen. Ja. Och så var det mig och så var det något lätt att mobilisera på. Det var en grupp på 18 år som satt i styret. Det var meget avancerat. Ja. Ja. Ja, ska vi se, i 1952 då du blev formad, hur gammal var du då? I 14. 38 år, ja. Ja. I begynnelsen da, hadde dere møter en gang i måneden eller sånn, eller? Ja. Ja. Og når dere sa selskapelighet, hva ble det spist og drukket? Hva foregikk? Kan du huske det? Ja, altså, man hadde en bar, man solgte ut, og det var... Solgte drinker? Drinker, ja. Ja. Men så forsøkte vi å ha programposter. Ja. Altså, den gangen... Altså, det var vanskelig når det var bare 20 stykker, altså helt til å begynne med. Mm. Men nok så tidlig begynte vi med programposter, og vi hadde faktisk kontakter med en hel rekke mennesker. Men nu har vi fått notert med alle de navnene. Nej, kan du huske ett sånt programpunkt dere hadde, for eksempel? Ja, Nick Wall var det. Ja. Og snakket om? Ja, det var jo, hun var jo psykolog eller psykiater. Ja, ja, det hun som har stiftet dette, eller Nick Walls institutt. Ja da. Ja. Jeg tror at hun snakket, så vidt jeg vet, mer sånn generelt. Ja. Men det kan jeg formodent finne ut, når jeg har fått litt bedre tid på. Ja, for det hadde vært litt artig, og så nevner jeg noen av de tingene dere hadde oppe, ja. Som tema, eller hva jeg skal si. Ja. Nicole, det var ett eksempel. Og så var Kjeldrup, skiløperen og fotografen. Tolle Kjeldrup? Tolle Kjeldrup var det, ja. Var han der? Ja, for han kjente en av medlemmene. Jaha. Så da visste han film, eller? Det husker jeg. Nei, men det var sånn friluftsforedrag, eller? Nei, altså jeg tror hans... Om han bare var som gjest, det vil jeg påstå. Nei. Men han var der i hvert fall. Ja. Men det betyr at du til neste gang kan finne ut av mer... Altså hvis du er interessert i din navn, da må jeg notere det opp. Ja, for da kan vi flette inn det etterpå, vet du. Ja, for det synes jeg er litt spennende og morsomt. Nick Wall og Torleif Skjeldrup, ja. Første gang jeg leste en bok om homofili, det var den til Finn Carling. Og hva er det? Og da hadde jo han også vært på forbundet. Men ja, det var vel, jeg vet ikke hvor han var hen da. Han var på Omsund. Han var på Omsund. Ja, og, og der hadde han da sånne dedant-grupper som kom hjem til ham, eller møttes privat hos de forskjellige. Ja. Og jeg var med i noen av de grupper, så vet jeg egentlig på det som foregikk, men altså, da diskuterte de for å få stoff til. Mm. For han hadde fått stipendium, så vidt jeg husker. Da skriver jeg en bok, ja. Ja, han har fått... Stipendiet til å skrive 3 bøker om minoritetsproblemer. Mm. En var de blinde, ja. Så var de homofile, så... Det, må jo være de det var en tredje gruppe, ja. Det var vel noe her som var fysisk med handicap, ja. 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 Nei, det var den første boken jeg leste. Var det? Ja, som handlet om homofili. Ja. Ja, ja, så hadde du temakveld, ja. Da kan du bare sette stikkord temakvelder da, hvis vi da kan flette inn, hvis det er noen spesielle navn som du kunne komme på, hva de tok for, ja, hva slags tema de tok opp. Ja. Ja.
Men så kom jo liksom, efter ett år så kom jo dette forslaget fra myndighetene om endring av paragraf 213. Mm. Det er 213, jeg synes du har skrevet 217. Ja, det er mulig, jeg tror litt også. Ja. Mm. Det er vel 213, ja. Ja. Det er riktig det. Ja, det er det. Og der er... Ja, altså, og da kom man jo i en ny situasjon, altså, før den, da hadde vi en gruppe som kun representerte seg selv. Ja, altså, cirka 50 homofile som liksom... Men altså, da dette lovforslaget kom opp, og man skulle angripe det, så ble man plutselig kastet inn i en ny situasjon. Da skulle denne lille gruppen representere alle homofile i Norge. Mm-hmm. Og jeg personlig så gikk jeg at jeg er fryktelig lite begeistret over denne ansvarsfulle stillingen jeg sånn, plutselig var blitt hevet opp i. Mm. Og, men efterpå har jeg jo tenkt over at altså, du kjenner disse lovforslagene. Ja, ja. Altså, det var jo nok så sjokkerende. Men altså, det blir jo et slags incitament, det er ikke det det heter, jo. For klubben til å vise ansikt. Altså, hvis man tenker seg at de hadde simpelthen bare droppet 213 pent og pentlig, så hadde ikke klubben fått det pushet til å gjøre noe. Og så kan man også si at enkelte av de bestemmelsene var så urimelige at de slog tilbake til vedkommende som hadde gjort det. Der kan man vel trekke en viss parallell til bispeuttalelsene. Mm. Hvis de hadde, liksom, hadde sagt det samme men på en mer pyntelig måte, så hadde de ikke hatt en annen effekt enn den brutale måten de sa det på. De må jo ha fått et marksmell senere, samtidig at folk reagerte mot måten. Men det er noen sånne betraktninger jeg kom med senere. Hva praktisk da skjedde med akkurat den paragrafen, og hvordan kontakt hadde dere med myndighetene? Da måtte dere plutselig begynne å stå litt frem, da. Ja. Og da var det jo meg som fikk hovedjobben der. Altså, da skulle man ha kontakt med en, måtte man få en advokat eller ta seg av det. Vi var jo klar over at det nyttet ikke for oss selv sånn å røde opp i dette her. Og så fikk vi fattig advokat Hjort, som er meget kjent. Og så gjaldt det da å få fatt i uttalelser for sakkyndige. Og det måtte ikke være hvilken som helst sakkyndige. Det måtte være sakkyndige som hadde like stort renommé som de som hadde uttatt seg i denne kommisjonen. Mm. Og det var meget vanskelig, for der var det noen topper de hadde med. De hadde psykiater Ødegård. Han og Gabriel Langfeldt til en sånn topp på den gangen. Mm. Men da var vi forferdelig heldige for Finn Grodal, som skrev den boken. Mm. Han var på det tidspunktet studert i København, og han fikk kontakt med Hjalmar Helweg, som rentestad som en av toppsykiaterne i Skandinavien. Mm. Og han kom med en uttalelse. Så fikk vi uttalelse fra en professor i Holland. For da eksisterte det internasjonalt forbund, så heter ICSE. Mm. Og vi hadde hatt, det hadde vært en eller to møter der.
Og så kom han med en uttalelse. Så fikk vi politivegen, den gangen var Irmelin Kristensen. Hun hadde vist det positive allerede den gangen Rolf sette rundt dette opplysnings... eller reklameborsyren, eller hva man skal kalle det. Og så kom hun med en uttalelse. Hva heter han, synes du det? Hva? Hun? Irmelin Kristensen. Ja. Ja, Irmelin Kristensen var det så. Mm. Du husker godt, du. Jeg husker når jeg leste det. Ja. Men, så fikk jeg en uttalelse av politiadvokat Åge Lotinga i København. Jeg er ikke sikker på hva politiadvokat, jeg tror det er samme som statsadvokat. Ja. Og vedkommende i Holland var professor Kempe. Han var ansatt ved det juridiske fakultetet i Utrecht. Så fikk vi en uttalelse av magister Ingel Nissen. Han har kommet inn på dette problemet i en bok som heter Psykopatens diktatur, så vet jeg, skal berørte nazibevegelsen i Tyskland. Mm-hmm. Og så ble det støttet opp av Karl Evang, som da var helsedirektør. Mm-hmm. Men han sendte sitt skrev direkte til departementet, altså det gikk ikke gjennomgjort. Men dere hadde jo, var jo veldig mange kapasiteter. Ja. Hvordan greide dere også å få alt dette fram da? Var det advokaten? Eller i samarbeid med dere? Altså... Nei, advokaten hadde ingen kontakt, bortsett fra at han pushet på Emilie Kristensen, husker jeg. Hun var litt motvillig til å begynne med. Men det var kontakter som vi hadde fått, eller ned gjennom mellomledd, altså. Ja. Da måtte dere jo snakke en del åpent om det med ja, disse mellomleddene og... Ja, det var med, gjennom organisasjonen, altså. Ja. Altså, hva slags bakgrunn hadde da dere som jobbet med dette da? Hva mener du bakgrunn? Ja, sånn, hva jobbet dere med i det daglige, liksom? Yrket dere hadde? Jeg er jurist. Du er jurist, ja? Ja, da. Ah. Så, jobbet med det var et utkast til, så vi skulle sende departementet. Mm. Og det ble benyttet av med noen mindre forandringer. Men hva slags jobb hadde du da, som jurist? Der jobbet gikk jeg. Nei. Jeg var utdannet jurist, altså. Ja. Hadde vært politifullmektig. Ja. Nei, jeg mener... Dommerfullmektig. Dommerfullmektig, ja. På Hamar så hadde jeg vært under krigsmarie i Stockholm. Jeg hadde vært delegasjon i Stockholm. Ja. Ja, akkurat så da var det da du kom tilbake. Ja, og da hadde jeg fått en stilling, men... Da dette kom på, så... Ja, det ble for meg, altså. Ja, det var det jeg satt og lurte på, hvordan i all verden dere kunne greie dette på fritiden. Ja, nei, det ble, altså... Det ble heldagsjobb for deg, det der, da. Ja. Ja. Hvor lenge jobbet du da med dette her, da? Som du ikke hadde annen jobb? Ja, det... Dette jobbet jeg med i... Fra 52 til... Ja. Kan jeg lese opp dette her? Ja, gjør det. Der, ja. Det som skjedde derefter, altså, nå er vi i 53. Mm-hmm. Da sendte vi disse uttalelsen til departementet. Det som skjedde derefter var følgende. Justisdepartementet strøk paragrafen som angikk homofile foreninger. Og foretok også ellers noen endringer. Saken vandret fra Justisdepartementet til Stortinget med odelsting og lagting. For så blir sendt tilbake til Justisdepartementet med en anmodning om å få en bedre utredning av forslaget. Det gikk så flere år uten at det var mulig å få noen sikker opplysning om sakens gang.
inntil vi i 1960 rent uformelt fikk oppgitt at saken hadde skrinlagt for godt. Og dette var uten tvil det beste for oss, sett på grunn av at lovforslaget hadde fått en sånn skjev start. Hva mener du da med skjev start? Det at, at de har kommet disse uheldige, i stedet for å stryke paragraf 213, har de simpelthen kommet med en ny bestemmelse som var ganske vidtgående. Alle de papirene de ligger i forbindelse, det har jeg jo svært ikke. Men jeg har den lille boken, vet du. Det lille heftet som ble utgitt om paragraf 213. Det er sånt hefte. Ja. Nå ble det utgitt. Det er noe jeg har kjøpt en gang. Jeg vet ikke når det ble utgitt. Nei. Men det forteller om kampen mot paragraf 213. Åja, men altså det foreligger omslag med saksdokumenter, med alle saksdokumenter. Ja, nei, det har ikke jeg sett. Ikke det? Nei. Og de ligger altså i forbund. Mm-hmm. Og der kan man få det mer detaljert, altså. Ja, akkurat. Så altså, med, var, altså, saken ja. Varte, kan vi si, til 1960. Ja. Men du hadde vel, gikk vel ikke uten jobb i jo, jeg gjorde det. Jeg gikk uten jobb i mange år. Så du hadde dette som heldags beskjeftigelse? Ja, altså efter hvert blir det jo ikke heldagsbeskjeftigelse. Men altså de første årene ble det heldagsbeskjeftigelse. Men hvordan kunne du livnære deg da? Hadde du forsørger, eller? Ja, jeg, altså det er fryktelig å si, jeg hadde formue. Ja, nettopp. Formue, akkurat. Så du brukte en del av formuen din på å leve disse årene og jobbe for homofile? Ja, og så må jeg si at jeg spilte litt til for det, men vi hadde jo penger til å dekke utgifter til advokat. Så det har du dekket? Delvis. Men det var innsamling, og det må jeg si at de var veldig generøse. Altså, ja. Tallet var jo så lite. Ja. Men altså, nå vil jeg... Men det er, ja, jeg er veldig imponert, det var en sånn innsats. Ja. Men altså, jeg vil gjerne si litt om den paragraf 213. Ja. Altså, 213 blir mer, var en død paragraf. Også i 53. Den ble så godt som... Og du spør jo i mitt, i det brevet. Mm-hmm. Den ble så godt som aldri anvendt. Og ser man på statistikken, så ser man at i tiden fra 1902, det var der straffedommen ble laget, og opp til den innstillingen fra departementet, da var det et svært lite antall som har blitt rammet av paragraf 213, og dessuten var statistikken feil, for mange tilfeller var kjørt inn under 213, som egentlig hørte under andre paragrafer. Mm-hmm. Det kan man si at i 19, det blir praktisert en aldersgrense på 16 år for menn. Og i praksis var altså Norge, de var mye mer liberale enn både Sverige og Danmark. Men de hadde altså naturligvis denne paragrafen som var heldig, og så var jo uheldig det at det omgang med dyr sto i samme paragrafen. Mm. Men så, altså det hadde jo vært det beste om vi hadde fått gjennomført gjennom advokat Hjort, og få droppet hele greien. Altså slik at 213 ble fjernet. Men altså, det er ikke alle oppmerksom på. At hvis vi ikke hadde fått fjernet de spesielle bestemmelsene som de foreslo, så hadde det vært atskillig vanskelig. Da ville paragrafen bli praktisert. Man vet ikke bestemmelser og la de dø med en gang. Mm. Og da vil det atskillig vanskeligere senere å få opphevet 213, for da skulle de oppheve en paragraf som de praktisert. Nå, jeg kan ikke huske hvilket år, det var 1970. Da ble paragrafen opphevet, men det var en død paragraf. Mm. Så jeg har inntrykk av at folk har ikke helt blitt klar over at det var litt av en jobb de gjennomførte. Ja.
Mm. Jeg vet ikke om du blir klar over tankegangen. Der. Jo, jeg skjønner. For jeg satt akkurat og tenkte på dette her. 72, ja. Ja, men, eller 72, ja. Det opplevde. Ja, 72. Ja. Så da gikk det enda fra 1960, så gikk det enda 12 år til. Ja. Til, ja. Men man bør vel regne som i utgangspunkt 53, altså. Ja, fra 53, ja. Fra 53, ja. Altså. Men var du formann til 1960? Husker du det? Ja, jeg husker det nok. Jeg må jo si da at forbundet var jo utrolig heldig med å få deg som formann, ja. Du har vært formann i 53, 54, 55, 56, delvis i 57, så har vi styret med dem i 58, og der har vi en klubb, og jeg vet ikke hvem som var formann, husker ikke hvem som var formann. Så var det en sånn Arne som var formann i 59, da var jeg styret med dem. Så var jeg formann i 60, 61. Og i 62 var jeg varamann. Så jeg kan si at liksom, det, jeg har vært i 10 år. Mm. Hvorfor var du ikke med lenger da i styret etter 62? Nei. Synes du hadde... Jeg har fått nok. Fått nok, ja. Synes jeg yngre krefter kunne overta. Altså. Ja. Var det yngre krefter som kunne være i stand til å overta da? Men det vet jeg ikke. Jeg husker ikke riktig. Nei. Jo, det var jeg fra noe yngre. Ja. Men så var jeg altså, så var jeg med dem i et råd i 65. Og det rådet arbeidet med Havelin, og det var det som laget disse her spørreundersøkelser. Ja. Ja. Mm. Det var derfor jeg var, husker, første gang jeg treffet. Ja. Ja. Så, men det var det siste... Det var det siste du gjorde, liksom. Ja, det var liksom det siste, ja. Jo. Så har du bare vært medlem, da, ja. I forbundet? Ja. Til du dukket opp i... Ja, så var jeg med det inntil jeg meldte meg ut. For... Nå var jeg meldte meg ut. Så. Det var det slutten av 77. Hvorfor meldte du deg ut, da? Nei, det... Men så ble jeg jo litt nysgjerrig, det er så godt det nå, så tenkte jeg at det måtte være morsom å stikke nesen opp i disse sengene. Mm-hmm. Så nå er jeg medlem hos dere, altså. Mm-hmm. Også medlem av kirkegruppen. Mm-hmm. Men jeg ikke, har ikke meldt meg inn i, som en avdeling av Tartefermen, jeg har ikke meldt meg inn. Det er ikke nødvendig. Nei. Mm-hmm. Men når var det i fjor du begynte å vanke nede i AUF-kjelleren? Nei, det var 2 år siden. Ja. Ja. Hvordan fikk du greie på om AUF da? I kjelleren? Hadde ikke de annonsavisen? Jo, det har de hatt også. For jeg kjente ingen som var medlem. Så du gikk ned helt på egen hånd ned i kjelleren en onsdagskveld da? Ja, ned av disse trappene. Ja, ja. Det var modig gjort, men du var jo vis før at det var modig, du sa. Ja, modig og modig, liksom. Ja, men altså for å komme tilbake til denne her saken. Mm-hmm. Så altså disse saksdokumentene, de var jo ikke funnet fristen for å bruker som i opplysningsarbeidet. Mm. Så de sendte jo ut vidt og brett. Men der kunne jeg kanskje, der har jeg heller ikke fått sjekket opp, altså. Men det kan jeg kanskje ta til neste gang. Og så sendte vi et rundskriv til alle prestene, for det, da på den tiden hadde, var det kommet noen, bort i England var det noen
noen fra kirken, anglikanske kirken, som hadde kommet med noen uttalelser i en bok vedrørende homofile problem. Mm. Og så lagde de en ekstrakt av det og sendte det samtlige prester. Men altså, nå har jeg bare sånne brødstykker, er ikke det bedre da, og neste gang jeg får litt mer orden på det. Ja. Men jeg kan gå gjennom det brevet ditt. Jeg kan ikke si noe for 30-årene, for jeg begynte først i begynnelsen av 40. Men jeg har hørt at i Oslo var det noen restauranter i 30-årene. Jaha. Det var blant annet en på Drammensveien. Og så var det en, ja, der var jeg inne en gang, øvre eller nedre Slottsgaten. Inne her var den flyttet senere ned i Fred Olsens gate. Med en restaurant efter krigen som kalte Gyldne Freden. Men den er jo også forsvunnet. Så dit gikk det homofile? Eller der visste man at homofile menn gikk? I 30-årene? Ja, ja. Det var litt med kvinner. Nei, det tror jeg ikke. Nei. Men altså, det har jeg ingen redde på. Det er bare for, det er sånn som for du har hørt. Indirekte. Ja. Mm-hmm. I 30-årene, ja. Ja. I 40-årene, under krigen, da var det mørkleggning veldig spennende. Ja. Og der var det en viss innbilde med at flere homofile kom ut nettopp på grunn av mørkleggningen, for da var ikke de så redd. Og da, det var der jeg skaffet meg kontakt. Jeg kom inn i en sånn krets. Ja, hvordan skjedde det? Jeg er på gaten. Ja? Ja. Men så, som tilfeldig, eller var det da en gate hvor man visste at det gikk homofile, ja, og trakk, eller hva det skjedde? Altså, jeg er ikke noe begrepp om pissoarer. Nei, nei, men altså, omkring disse pissoarene var det liksom, ja, da var det en sånn bevegelse. Så det med pissoar, det er noe som er helt fra gammelt av, da? Ja. Tror du, eller tror du det blomstret opp i rundt 40-årene? Tror du det også var sånn i 30-årene? Jeg tror det kan ikke uttale. Nei. Ja. Men jeg kan tenke meg at det var blomstret opp under mørkleggen. Mm. Mm. Så der fikk du dine første kontakter? Ja. Ja. Det er dine første kontakter overhovedet med andre homofile? Ja, så tror jeg hadde en annonse i avisen at man kunne invitere efter turkammerater, så vidt jeg husker. Ja. Og det gjorde jeg just en eller to ganger og fikk en kontakt. Ja. Eller om det var det jeg svarte på en sånn annonse. Men hvordan visste du at du kunne annonsere som at du søkte turkammerater? Jeg hadde på følelsen av det. Du hadde på følelsen, ja. Ja. Så du svarte ikke selv på noen sånne? Nei, det er det jeg ikke alltid husker, om det var meg som hadde rykket inn en annonse, eller om jeg svarte på en annonse. Hva slags avis var det som tok inn det da? Aftenposten. Ja, turkammerat, ja. Det var ikke dumt. Det var veldig nøytralt. Ja. Ja. Og så satte du inn igjen, ja. Men hvordan traff dere hverandre da? Du vet, så treffer man anonym på gaten, men man treffer på et hjørne, altså, uten å ha på forhånd oppgitt noen navn eller noe. Ja. Oi, altså, det var ikke noen navn? Ja. Nei, akkurat. Da var det jo veldig forbudt. Men var det sånn at man var man fryktelig nervøs da for å bli tatt av politiet? Nei. Nei. Og det vil jeg understreke at i min tid, altså, vi hadde ingenting å utsette på politiet. De var fryktelig verdferdige. Mm. De behandlet oss veldig pent. Så dere visste knapt om noen som var blitt tatt i det hele tatt? Nei. Altså, jeg visste jo at noen som hadde tatt med mindre år, ja. Men det ble jo en annen på gaten, altså under 16. Ja. Men det ble jo en annen gaten. Så du var ikke borte dette her som dommerfullmektig heller? Nei. Nei. Men da under krigen, det var jo før du reiste til Sverige da. Ja. Da foregikk det ute. Ja, da er jo tregården mitt. Plusk, og der var det ikke så få tyskere også. Så. Nei, der var det ikke så få tyskere, nei. Var ikke det skummelt da? Jo, der hadde de homofile, synes jeg. Jeg tror de kjente en litt endommelig holdning for. Altså,
Men kvinner vil ha tyskerdøser, ja. Men homofil... Det ble ikke holdt noe? Nei, det var... Ja. Så det var ikke noe sånn holdning på at man ikke skulle gå dit da? Hvis, eller ikke treffe tyskere? Det ikke noe utpreget, må jeg si. Nei. Det burde vært da. Ja, det burde jo det. Mm. Så vil jeg nevne at dette med foreningsvirksomheten første gang, altså, der var situasjonen den at folk var jo engstige når de meldte seg inn i foreningen. Og blant annet at de uten bys, det hadde man, de tålte ikke skrive ofte til forbund av 48 når de skulle betale inn kontingent. Så der ble det opprettet en egen konto sett for by og bygd. For by og bygd? Ja. Ja. For å ha noe helt nøytralt. Ja, men det var en fin betegnelse. Ja. Og det er ikke så urimelig for disse små stedene ute på landet. Mm. Der kjenner jo alle og, på postkontoret, de er jo møtesteder, så de kunne gjøre det vanskelig. Ja. Og så var de mer forsiktig, så ble de pålagt diskresjon. Mm. Og det er også når de skulle ha gjester med, så da skulle de anmelde det på forhånd. Mm. Og i den tiden, altså vi var 50 medlemmer, jeg har hørt senere at man var alt for forsiktig. Men poenget var jo at, i alle fall etter denne saken kom opp i 53, det gjaldt jo å holde de sa at vi var en klubb. Mm. Skulle man da ikke jakta de reglene som de fleste medlemmerne gikk inn for, da risikerte man at liksom hele Svantheim ble oppløst. Og det ville jo være en katastrofe. For jeg ble kritisert for, jeg var så streng med det hensyn til dette, at de, med gjester og sånn. Men altså, når folk melder seg inn og man sier at man garanterer anonymitet, så er man jo nødt til å følge opp. Og det var det jeg gjorde, og det var liksom, man ble ikke populær av det. Nei. Men så gikk, sa jo ikke sånn utad hvor svak vi var, det ville jo være bare dumt. Så det var jo en morsom situasjon. I 1955, så vidt jeg husker, det kan jeg komme tilbake til det, da var det en psykiaterkongress her, en skandinavisk. Så det plutselig kom på første side i vårt land, var det vel, at en norsk psykiater konstaterte at det var en voldsom oppgang av homofile efter at foreningen var startet. Og det var nærmest humoristisk. Mm. Der satt vi 50 stykker. Mm. Men vi var jo litt stolte også. Mm. Og vi forsøkte jo å få innhentet uttalelser i forbindelse med den voldene. En av uttalsene, jeg ikke nevner navn, fra en kjent psykiater, han sa han kunne ikke forstå det var nødvendig å ha en homofil forening, for de heterofile hadde jo ingen forening. Men han hadde forandret holdning senere, så jeg ville ikke slå den her. Men det er altså sant risikert, da. Men det sier jo folk i dag, og det. Sier de det? Ja, det har jeg da hørt. Jeg mener, vi sa jo det når Wenche Lowzow sto frem. Ja. Hvorfor er det nødvendig å snakke så mye om at man er homofil? Det gjør jo ikke de heterofile, de snakker jo ikke så mye om at de er heterofile. Ja, ja. Det ble jo Wenche Lowzows, hva hun sto frem da. Ja. Ble jo veldig møtt med det. Ja. Hvorfor skal dere blaffere med dette at dere er homofile? Ja. Det går jo på en måte noe av det samme. Jo, det blir noe av det samme. Ja. Men jeg mener, de heterofile har jo ikke nødvendig å lave en interesseorganisasjon til. Nei, det er helt komisk, ja. Mm. Mm. Er ikke det nok for deg? Nei, hei. Du må ikke gi oss enda. Er du sulten? For det som kunne vært over, at du kunne i hvert fall få frem alt det som du har tenkt på, som du har notert deg.
For dette her kan jeg sette sammen i rekkefølge som siden. Du har noen små lapper her. Ja, det er de små lappene. Mm. Og så særlig sånne små episoder som er egentlig også veldig fortellende om den gangen, da. Det er fint. Ja. Solveig Eriksen, en film som heter Tilje. Ja, den har vi akkurat snakket om i Løvetann. Her er det. Solveig Eriksen. Ja. Ja. Den ingen synes man er god. Men ble den vist på norske kinoer? Ja. Kan du si litt kort om handlingen? Det husker jeg ikke. Nei. Men jeg må si at jeg synes at den var nok så ubegeistelig, altså. Ja. Har du sett den? Nei. Ja, men den må jo ligge et eller annet sted. Ja, det må den jo. Jeg er sikker på han blir smekret over. Den er jo nettopp skrevet en bok om. Ja, hva var det året igjen? Var ikke faren eller bestefaren? Hadde ikke en kjent politiker? Jo, det er den, ja. Akkurat. Jeg skal snakke med han i Løvetann som visste noe om henne. Nei, for vi har begynt med en sånn serie i Løvetann som heter Våre klassikere. Ja, ja. Å skrive om, ja, forfattere fra gamle dager, eller filmkunstnere, eller... Ja, der har jeg... Det har jeg ikke notert, men det kunne jeg kanskje notere. For det har jeg nevnt her i disse... Den klubbeavisen. Ja. De hadde et lite bibliotek, nemlig. Og så ja. Kjøpte vi inn... De bøkene kom, og den gangen var det ikke så mange bøker som behandlet dette problemet, så der har vi fått med de fleste som den gangen kom ut. Ja, det har vært fint å få. Men der hadde Rolf en kontakt med en som lavde en utfyllende liste over. Ja, det kan godt være. Altså, nei, bare, hvis du hadde en sånn liste, så kunne det være fint. Fordi vi har han, Olav André Manum, vet du hvem det er? Det er han som har gitt ut en novellesamling. Ja. Nå, i fjor vel. Som med utdrag fra bøker. Med homofile temaer. Ja, det er han jeg tenker bare som råd for det. Ja, han er i Løvetann-redaksjonen. Og han da, ja. Men har ikke han... Kanskje han har den listen? Tror du det? Ja, det er. Jeg kan spørre han, for jeg ser han i kveld. Åja. Ja. Men jeg hadde lyst til å spørre litt også sånn om... Sånn mer personlig om... Når du oppdaget at du var homofil og disse tingene her, helt fra den... du var gutt. Ja, altså... Jeg oppdaget det veldig svært tidlig, uten at jeg... Til å begynne med å være klar over hva det dreier seg. Vokste opp i Bergen? Ja. Ja. Hva det dreier seg. I Bergen by? Ja. Men du visste ikke hva det dreier seg om, fordi du aldri hadde lest noe om det. Ja, du vet, når man er 12-åring eller 13-åring, så er man ikke så moden. Nei. Er det da du har de første minner om at du kan, tror du, huske? Ja, det er da. Ja, jeg liksom følte meg tiltrukket. Ja. Ja. Men det blir jo... Det er ikke noe spesielt for homofile, altså. De er ofte heterofile også, ja. I den overgangsalderen. Dette med at jeg kommer fra Bergen, det kan du stryke. Hvorfor det? Nei, du har ikke lokalisert meg sånn. Nei. Men ellers er det jo ganske viktig forekommer med... Jeg har lest en eller annen klassisk tysk bok. Skrevet i begynnelsen et år andre eller noe sånt. Men jeg husker ikke hva det er. Som du leste? Ja, hvor det ble konstatert at
homofili var spesielt utbredt på Vestlandet. Jeg nevnte det til Kim en gang. Ja. Hun skulle just undersøke det. Ja. Men hvordan kom du første gang borti det ordet homofili? Ja. Nei, det husker jeg ikke. Husker ikke hvordan, om det var gjennom en bok, eller om det var noen som snakket om det, eller? Nei, det var sikkert gjennom en bok. Ja. Du begynte vel å bli litt nysgjerrig, og kanskje prøvde å gå på jakt etter lesestoff om dette her? Det er jo det man vanligvis gjør. Ja, forhold med den virkelig passiv. Er det ikke noe sånn skyldfølelse, eller noe sånt? Altså, problemet mitt var å treffe like sent. Ja. Men jeg hadde ikke noe problem med at liksom sånn, med nerver på den her. Ja, det er i hvert fall ikke direkte. Men du tok vel artium da, og så begynte du å studere her ja. Ved juridisk fakultet? Ja. Ja. Og da hadde du enda ikke truffet noen livsstilende? Nei. Nei. Men så kom du til Oslo, og da kanskje du regnet med at du ville treffe ja, den her? Ja, ja. Mm. Så første gang da du var, kan vi se, da? Jeg var sikkert 26 år. Første gang du traf en homofil? Ja, jeg hadde en homofil opplevelse. Ja. Da var du enda student, eller? Ja. Nei, jeg var yngre. Jeg var like efter jeg var ferdig, sånn 24 år. Ferdig jurist. Ferdig jurist. Begynte å jobbe med en gang da som dommerfullmektig? Nei. De gikk et par år mm-hmm. før man ble dommerfullmektig, i hvert fall den gangen. Ja vel. Så da jobbet jeg på Riksrevisjonen blant annet. Ja. Ja, navnet Mack, det er ikke det noe sånn bergensk navn da? Nei, det er fra Nord-Norge. Det er fra Nord-Norge? Nei, det er Mack. Alle snakker om makkøl. Derfor er det... Er makkøl fra Nord-Norge? Ja. Det er det som er din bakgrunn, eller familie... Ja, de kom altså... Far kom fra Oslo, men de i Oslo kom fra opprindelig, fra Tromsø. Mm. Så jeg ikke er klar over om... Altså, vi hadde... kontakter med en sånn internasjonal organisasjon, ICSE, den var stiftet primus motor, men det var den hollandske organisasjonen. Hva sa du den heter, organisasjonen? International Committee for Sexual Equality, forkortet til ICSE. ICSE, ja. Ja. Mm. Men hvordan får man vite om sånne ting som skjer ute i verden den gangen da? Hvordan greier du å opprette sånne kontakter? Ja, altså, jeg må si at jeg var på et møte i Frankfurt i sommeren 52. Det var altså før jeg var blitt formann. Mm-hmm. Og da var det gjennom Rolf jeg hadde fått vite noe. Mm-hmm. Og hvis han hadde fått den kontakten, jeg vet ikke, men altså det var en syn gjennom København, mm. som da var forbundet i København, ja. Forbundet i København. Mm. Og det var en rekke interessante møter, og det var virkelig fagfolk, det var jo hollenderne, de var jo fryktelig flinke med organisasjonsmessig. Det er det jo i dag også. Ja. Hvorfor er de så flinke, tror du? Jeg vet ikke. Mm. Så der var det en rekke, men du var i Frankfurt 2 ganger. Mm. Og så sånn som i 52, hadde stedet beholdt på universitetet i Frankfurt. Og i Bremen 2 ganger, i Amsterdam, i Brussel. I Paris. Ja, altså avvikten stille dør. Ja, så var det i København. Når var det med dette avviket, tror du?
Ja, dette skal du få neste gang. Jeg har ikke skrevet opp. For det var vel ikke noen andre internasjonale organisasjoner enn det og IA nå? Mellom den og IA? Nei. Har det vært det? Hva? Det har ikke vært noen annen internasjonal organisasjon etter dette her? Nei, det vet jeg ikke. Altså det som er nå, kanskje? Altså, den første møtet var i 51 i Amsterdam, da var jeg ikke der. Mm. Og da tror jeg det mer eller mindre oppløst i 63. Mm. Og efter det, da vet jeg ikke om... Men i tillegg til det så forsøkte foreningene i Sverige, Danmark og Norge og samarbeidet og forsøkte å utgi et felles tidsskrift. Mm. Men det gikk ikke så godt med dette tidsskriftet. Men nå var det Kim kom inn i bildet? Like etter at du har gitt det? Ja, det var like etter. Mm. Så kom det nok en bergenser. Ja. Ja. Kim har jo holdt på å skrive historien nå. Vet ikke om du vet noe om det? Jo, i hvert fall møte. I kirkegruppen? Ja, hjemme hos dem? Ja. Ja, det har jeg hørt om, ja. Nei, for nå har Kim levert manus denne boken til et forlag. Ja. Så du har ikke konsultert deg? Nei, altså jeg trodde hun skulle skrive om forbundshistorie, men det er ikke det hun skal skrive. Nei. Hun skal skrive verdenshistorie. Ja, verdenshistorie for homofile. Ja. Ja, ja men frem til... Hun har vel tenkt på å fortsette på en annen, en senere tid? Jeg vet ikke om det er frem til 50 eller 60 eller? Tatt i en bestemt periode. Ja. Og så ville hun se om noen forlag ville ta det. Mm. Så ville hun ikke fortsette uten at hun hadde sikret seg at... Nei. Så han oppfattet det. Ja. Mm. Men det kunne være meget interessant. Ja. Men det er jo kjempearbeid. Ja, det er det. Det er ikke noe du har lyst til å si sånn om hvordan du syns om homobevegelsen i dag, da? Nei, altså, det er det jeg tenker meg litt om. Ja. For å uttale meg. Men jeg kan jo si at jeg er ikke så inne i disse sakene. Mm. Jeg tenker på sånn, og du stiller deg til sånn, nå er det, ja, de stiller krav om at homofile skal kunne få adoptere barn, for eksempel. Ja, altså... Sånne ting. Ja. Jeg, akkurat i det tilfellet, synes jeg at hensyn til barna må gå inn i første rekke. Ja. Og det er av og til inntrykk av at det ikke gjør. At det blir litt prestige. Mener du at det kan være en belastning å ha homofile foreldre? Ikke en belastning, men det er jo en fordel. Det har alltid vært hele fordel at det er å ha en far og en mor. Ja. Bortsett fra at det er jo veldig... mye utradisjonelle familier bortover, da, hvor det mangler ofte en far, og ja. Ofte er ikke faren engang engasjert i ungene sine. Nei da. Mm. Synes du homofil i dag stiller mange, mange gale krav? Nei, men altså, det er jo simpelthen... Det var veldig greit når vi hadde den saken med... paragrafene, har man en ting man kunne fokusere mot. Nå er den borte. Mm. Så har jeg følt som man står litt opprådd. Hva skal man nå feste oppmerksomheten på? Og så tar man enkelte ting som kanskje ikke er så viktige, men så blåser man de opp. Mm. Men fortsatt så vil jo den sosiale posten behovet for en organisasjon er til stede. Ja da. Det er jo viktig fortsatt. Og det synes jeg... Håper du en annen sol igjen? Nei da, det går bra for deg. Ja. Mm. Der bør man konsolidere innad mer enn man gjør. Men jeg merket det på det siste møtet på
til dette fellesmøtet. At det er ikke helt asjur med hvorledes arbeidet foregår med alle disse små grupperingene og så videre. Så jeg har vanskelig for å uttale meg. Mm. Tenker du på det årsmøtet? På det årsmøtet, ja. Ja. Mm. Og det er jo blitt organisert litt annerledes. Men jeg synes man skulle arbeide mer på indre samhold. Mm. Det tror jeg også litt på nå for tiden. Ja, for man har... Jeg synes det er av og til litt søkt, disse her merkesakene de har. Og så, det er ikke så mange år siden, da var det så moderne en sånn selvransakning. Er det falt ut av bildet, eller? Ja, det virker sånn. Ja, det var ikke det ganske sunt, det. Jo, det tror jeg er helt sikkert var sunt. Det er bare, altså, homofiles fortsatte behov for å snakke om seg selv, snakke om sine egne problemer som homofil. Ja, ja det er jo aktuelt hele tiden, for det er stadig nye som åpner seg som homofile. Ja. Så jeg tror at AFB legger veldig mye vekt på å bli et møtested, da. Ja. For sånne gamle som oss og nye. Ja. Og særlig for disse nye tenåringene, 18-20-åringene i dag. Ja. Mm. Da kunne man vel, uten at det blir for et tid, liksom, ta opp et tema en aften. Mm. Og diskutere det en halvtime eller noe sånt. Det burde vært mye mer av sånne temakvelder. Sånn som det var møte med han om den spørreskjemaundersøkelsen. Ja. Det var veldig fint. Det var veldig fint, ja. Og det har med inntrykk av at folk er veldig interessert. Ja. Det var det. Og så var det en kulturaften, så det var jo et år siden. Ja. Så var det meget vellykket med opplesning og sånt. Ja. Jeg synes det var noe sånt. Men sånn kontakten din hele denne perioden med kvinnene, med de lesbiske, hvordan har det vært? I forbundet? Ja. Ja, altså, der blir jo de simpelthen litt tilsidesatt for, altså, i min tid var det jo dette paragraf 213 hovedproblemet, og det gikk jo, angikk jo kun menn. Ja. Det vil si at de nye paragrafene, de angikk jo også kvinner. Mm. Men altså, det var jo desidert overvekt av menn. Altså. Ja. Mm. Men kvinner hadde jo behov for å komme og treffe hverandre de også. Kom ut? Ja. På klubbaftener og... Jo da. Ja. Sånn rett og slett skal bli med, etter, altså, overfor myndighet. Nei, så, sånn, ja. Det ble jo ikke så viktig for dem da. Nei. Men sånn i helt spede begynnelse i... Men før det ble noen forening da, by og bygd. Var det veldig sånn oppdelt med dette at mennene... opptrådte feminint, at det kvinner som var der opptrådte dress. Altså, hvordan var det i gamle dager? Det som nå er blitt veldig... Nå er jo folk opptrådte og klær seg helt alt mulig. Altså, hvordan ser du på det i dag i forhold til den gangen? Ja, jeg synes at... Det er vanskelig å si noe skinner. Jeg inntrykker at de opptrådte litt mer utrert før. De skulle liksom... Det var mer den... De skulle demonstrere... Og kvinner, der var enkelte var svært sterke. Ja. I dress? Altså, hadde noen kvinner dress? Det har jeg også hørt om i gamle dager. Slips og... Ja, det vet jeg. Husker du noen det? Det husker jeg ikke, men... Det husker jeg det sjukkerte meg i København, for der opptrådte de rideantrekk. Med noen av de der... Ja, jeg lurte på hvordan var det kvinnene, var de også alterte på en eller annen måte? Nei, altså jeg festet med, mest med menn, ja, at det var liksom, de var litt jålet og sånn. Ja. Men du husker ikke så mye om hvordan kvinner tedde seg? Nei, altså, de var nok sånn, jeg tror at det var litt større, skal jeg si,
forbedring for menn, at de opptrer mer naturlig i dag enn de gjorde. For Kim har jo ofte forteller sånn morsom historie fra Ormsund, tenker jeg. Ja. Hvor var det noen som skulle komme og mobbe litt og lage litt bråk utenfor. Ja. Og da sto liksom mennene på bordet og hylte, og mens det var kvinnene som gikk ut for og liksom, ja. Sånn forteller hun på spøk. Ja, hun har jo litt farverik til hennes fremstilling. Ja, ja. Jeg inntrykker av og til disse fremstillingene, at det var en sånn forskremt forsamling som satt der ute. Det er temmelig overdrevet. Ja, mener det, ja. Mm. Men naturligvis er de frie i dag, altså. Og ja. Det var liksom omtrent ingen som offentlig ga til kjennelse. Hva var Kim egentlig den første som var så åpen som hun var? Som kunne stå frem med bilder, liksom, i avisen og... Ja, altså han da, som Aksel Lundahl Madsen, som stiftet i København. Ja. Og han, som stiftet en seksjon her, han opptrådte, så vidt jeg husker, med bilder i avisen her. En nordmann her, altså? Nei, dansken. Han dansken, ja? Ja, Aksel Lundahl Madsen. Og han som stiftet det i København. Ja. Så det var, er det Kim du tror har vært den første som har vært avbildet da, i norsk presse? Jeg kunne tenke meg det. Mm. Så da er det på en måte riktig å si at hun var den første offentlige homofile, hvis vi skal si det sånn? Eller synes du det ikke er riktig? Jo, det blir vel riktig. Ja. Ja. Men dere, noen av dere var kanskje, var dere åpne, jeg tenker på deg. Hvem var du åpen for uten de homofile du hadde kontakt med? Du var jo selvfølgelig åpen homofil i forhold til disse ekspertene og myndighetene i den grad. Ja da. Men var det noen andre? Nei. Nei. Familien din da? Nei. Fikk de noen gang vite dette her? Formodig visste de da. Men det ble aldri diskutert. Men altså flere av de andre medlem, de hadde sine, altså Finn Gåla, heterofile venner som de hadde snakket ut med. Men altså de plukket ut. Mm. Men han Finn Gåla, det er han og Øyvind. Ja, Øyvind, ja. Ja. Mm. Mm. Så du har aldri merket noen reaksjon fra din familie på noe som helst slags måte? Nei. Synes du det var leit liksom, at du aldri kunne tale opp med dem? Eller hadde du ikke noe behov for det? Jeg hadde ikke noe behov for det. Nei. Så når du var her da i Oslo, så var de, bodde de i Bergen? Du var kanskje ikke så ofte sammen med dem? Nei. Mm. Men kunne du slå av den da? Ja. Men har du i dag, på din egen alder, venner som du vanker sammen med, som er homofile. Ja, men altså det er jo merkelig at det er veldig dårlig samhold mellom de som var i forbundet for 20-30 år siden. Mm. De liksom sitter hver på sin tuba, jeg tror. Så du vanker ikke sammen med noen av dem? Noen, men svært få. Ja. Da er det besøkere av hverandre, da? Ja. Ja. Men de du har mest kontakt med i dag, hvem er det da? Jo, det er noen fra den gangen. Altså. Fra den gangen, ja. Men altså, det er skompet inn. Ja. Er det noen som du vet som er eldre enn deg, som lever nå? Ja. Som var med den gang? Nei, det må jeg si, det tror jeg ikke. Ja. Rolf, hvor gammel er han nå? Jeg må gamle. Er han yngre enn deg? Ja, den er yngre. 64. Ja. Og er du den eldste? Og Finn Gåla, ja. Han, for sagt at etter man har gått av på pensjon, så han må jo være 65 nå? 67. 67. Ja. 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 Dere to, begge dere har jo vanket, eller Øyvind har jo også vanket litt i kjelleren. Ja da. Så dere vanker fortsatt sammen? Ja, lite. Lite. Men av og til.
Hva gjør dere? Går dere ut noe sted på teater? Eller? Ja, jeg er på teater. Eller, men... ja. Utstillinger da? Ja. Så dere er kulturelt interesserte? Ja, man kan si det sånn. Hva med sånne, tenkte på han, Per Aabel og sånn liksom. Er det, vet du, har han kontakter blant dere? Det tror jeg, for jeg var sammen med ham i et, ja det er jo mange år siden, i et selskap hvor den daværende formann i forbundet samt flere forbund, og da kom han, så han har sikkert kontakt. Så han har ikke isolert seg. Det er veldig ofte. Men vi kjenner ikke. Nei. Mange av de på din alder er vel ofte veldig isolerte. Ja, men jeg forstår ikke hvorfor ikke de... De var jo medlemmer for forbund, og jeg nevnte av og til når jeg treffer dem på gaten, liksom. Mm. Det var hyggelig å se det, du vet. Mm. Og så var det en idé å komme sammen en gang flere. Ja. Det er de interessert. Jeg vet ikke om det er et aldersproblem, eller... Du vet, disse eldre kvinnene, de hadde jo en lenge nå, noe som de kalte for de grå panterne. Ja. Men det ble borte, det også. Ja, ja. Men det tror jeg var fordi at de var så veldig, de ville ikke velge noen ledelse, og det var så veldig flatt organisert. Ja, ja. Og da, det har faktisk blitt helt borte. Ja. Så det hadde ikke vært noen idé å fått inn noe treff i kjelleren. Man vil ikke få folk til å komme ned dit, i din aldersgruppe? Jeg vet ikke mer. Rolf har dette i en gang. Har han det? Ja. Mm. Mm. Men altså, jeg er ikke klar over hvilken aldersgruppe som er min aldersgruppe representert overhovedet. Det er jo kanskje bare deg og han Øyvind? Øyvind, ja. Ja. Jeg tror ikke, jeg vet ikke om noe for det, jeg. Nei, for jeg vet aldri hva som er fast medlem og hvem som er gjest. Og... Ja, nei da. Jeg tror ikke det er noe for det, jeg, altså. Nei. Men det har jo vært noen flere nede i kjelleren av din åregang. Ja. Følger du med i Løvetann, da? Ja, det er så sikkert god. Ja. Det er en nedvarighet, altså. Just ska ja så vi har med nå det är så att intervjuformen är levande. Det är så ofta man hör det bland annat i TV att den som intervjuar är akkurat som en lärare och så sitter den andra som ett objekt. Mm. Men alltså den intervjuformen ger lika bäst det en samtal mellan två likvärdiga personer. Og det synes jeg man sjelden finner. Mm. Hva med litteraturstoffet vårt? Synes du det er bra? Det er... Eller hva er det du mest leser? Jo, altså hvis det ikke kommer noe med gode bøker med homofilt stoff. Ja. Du kjøper fortsatt sånne bøker i dag og leser, eller? Gjør du det? Ja, jeg siste jeg kjøpte var Kim Friel, altså. Den er Gloss. Ja, den da. Ja. Mm. Ja. Mm. Men altså, nå er det kommet så mange bøker. Ja, det er enormt. Så, og jeg mener rent generelt, så må jeg si at jeg leser gjerne en bok først før jeg kjøper den. Ja. For at de er såpass dyre at skal man komme over, det blir en stort utlegg. Ja, det er dyrt i dag med bøker. Men den gangen, altså i 50-årene, da kastet man seg begjærlig opp. Enten det var god bok eller det var skrap. Denne boken som vi skrev om i forrige Løvetann, siste Løvetann, ja. Otto Ling. Det er en av våre klassikere, som vi skrev om i siste nummer. Otto Ling? Har du siste nummeret av Løvetann? Nei. Nei. Så du abonnerer ikke meg? Nei, men jeg kjøper, men... Ja. For det er en bok som kommer til 50-årene. Var det ikke Otto Ling, tror han, heter?
Eller var det romanpersonen som het Edson? Dette er den gamle. Nei, det var det er den... Den der... Nest siste, det. Ja. Det er en til etter. Ja. Ja. Den har jeg lest, men den har jeg gitt fra meg, altså. Ja. Du skal gå med kaffe. Ja, har du fortsatt kaffe? Ja, det er det. Ja, for vi begynner vel å avslutte, da. Ja. Mm-hmm. Ja. Han kommer sitt. Det er han som kommer. Men hvordan gjør det med bøker? Hvordan... Men dere kjøper disse bøkene? Ja, altså, nå han... Det blir jo dyrt. Altså.